Stille, stille, hallo! Nå må vi rå oss ned her. På mandag så skal vi rydde klasserommet. Ja, Atle? Får vi tid til pakking? Ja, det blir tid til pakking. Er det noen andre spørsmål? Etter middag, hva skjer da? Etter middag så skal vi lage mat. Får vi tid til dugnad? Men Vetle, alt dette står jo på tavlen. Hva vi vil ha besøk av en gjest? Vetle, nå synes jeg du stiller veldig mange dumme spørsmål. Hva om jeg har lyst til å lage et fantasirom av en eske? Vetle! Eller ta bort eskene oppe? Vetle! Rydde tom skuffene? Vetle! Felles tur? Vetle! Avslutningsring? Vetle! Får jeg tid til å lage en powerpoint? Vetle! Du stiller! Hva med Kleppelund etter lunsjgrilling, da? Hei. Ja, Knut? Kan du skjære dorullen? Ja, men så klart kan jeg gjøre det, Knut. Bare gi meg dorull her, så skal jeg fikse det for deg. Tusen takk. Laris, se hva jeg har lagd! Ja! Det er et hus! Et lite, sånn. Jeg kjenner dorull for Knut! Fortsett et hus! Vetle! Jeg skulle lage hus! For du sa vår oppgave! Og så lager jeg hus! Se da!